Og så kommer vi til en tredje som flisett, lue og skjerf. Det går til lodd nummer 297. 297. Og det er Sara Ellen Anneja Marit Elianne. Så hvis de to er her, eller en av dem, så er vi her. Her kommer den. Og ja. Hva heter du? Og det er artig å vinne. Dette gavekortet inkluderer en tur med MS Sigrid i inntil 5 timer for 5 personer.